nu op som bassist eller hvad. Altså, no offense, du har jo... Hvor er du med mange? Mange andre. Og hvis ikke du holder det, så blir du gjerne gitarist, og ikke dere. Men at det er mange andre. Og så... Men så... Når du spiller gitar, så har, og du står og ser på han som synger hele veien, til slutt så blir du veldig besynt. Da blir du sånn, ah, hvorfor får ikke jeg synge en sang? Men jeg har så stort hjerte, folkens! Ikke tenk på det! Ja! Hey!